Reisebrevet er sponset av Mojo, bemanning og rekruttering. Materialledare från Sverige. Ja, så har vi klart for Dømmerlet. Knebøk på Olympiatoppen. Vi har hatt 2 dager med trening. Vi får se hur duktig han är, om jag passar eller inte. Kastar upp. Gammal lege. Treningssted sammen med svenskene og Iver, Øyvind og Vegard og Geir. Og nå er det regnvær ute, så vi har utsatt økta med ball til litt senere i dag. Så da kjører vi en tøff styrkeøkt, skal vi se om vi klarer å holde på bein og kanskje prøve oss litt på boseballen etterpå. Jeg tror nok jeg spinner fortsatt litt på balansen og går på når det kommer boseballen, men jeg forbedrer seg hver gang vi prøver. Ja, etter at Maria fra Sammenhengen som ikke utfordret litt på fitnessballen, så vi har fått tatt noen steg, men det er veldig mye å gå på balansetreninger ennå. Men det er en kjekk form på trening. Etter trening så er det litt melk og korn på i kantinen. Godt å få litt fiber i kroppen på slutten av de tunge støtter.